Nå begynner å filme nå. Ok. Du kan klippe det. Ja, ok. Slutt å kjøre. Ok. Hei og velkommen til min YouTube-kanal i dag. You might know this. I dag skal vi ha bottle challenge, bottle flip challenge med folk på gata. Ok, nå er vi på vei ned til byen. Minus 5 grader. Å, fytti, så kaldt det! We are normal people. Save me! Ja, jeg har med meg lillebror min til å filme. Fun ting her. Hello, I am a foreigner. Wow. Did you plan on that all day? Nå er vi i byen, og nå skal vi finne folk som skal være med på bottle flip challenge. Legg opp! There is a cue ball nearby. What? I found it. I have. I found a Krabby. First catch of the day. They strike. Oh my god, that's so cool. The. Oh my god, stop it, stop it. What the fuck? Ooh, nice. Oh, I found it, Mr. Mime. Åh, slutt å hoppe da! Is it cold? Gotcha. Hva er det, Mr. Mime? Oh. Det er det noen som holder oss på en slikkepinne? Nei, takk. Nei? Ok. All around me are familiar faces, worn out places. Worn out faces. Folk i Sandnes er liksom sånn, nei, jeg vil ikke være på YouTube. Mens du? Jeg har valgt for å være foran et kamera. Liksom, for det første så var det så vidt folk i byen. For det andre så var det iskaldt. For det tredje så vil ikke folk være med, de som er spurte. Eller folk bare gikk forbi sånn, liksom. Men... Does someone want to join a YouTube video? Kanskje du går i den? Det tror jeg. Look at those LED lights. Oh, there it goes. I can treat you better. She has the height. Yeah, that means I can do. Ja, da var vi kommet hjem igjen. Det var alt for kaldt, og ingen vil være med på bottle flip challenge ute. Ingen vil være med på YouTube. Men så har jeg en så fin familie! Woo! Først ut i konkurransen av Mathilde. Oi, sant, er det da? Hvorfor så langt? To forsøk. Nei, du bare gjør det til du klarer det. Ja!
Og neste er Victoria. Not in front of me. Not when I'm in the kitchen. Svippet. Ja, tuffa. Hvor mange forsøk er det? Vi ser hvor mange forsøk det tar for at du klarer det. Det er veldig høyt da. Ja! Ja, så da prøver vi å overtale Stefan min til å være med på konkurransen. Og der kommer han! Og der kommer han! Og he walks in, and he... Åh! Litt høyt. Kanskje du burde sette deg ned? Du gikk og gir det opp? All around me are familiar faces. Worn out places, worn out face. Dab. Dab. Ja, ja. I am the one that... Det var da den videoen. Jeg tror ikke den gikk helt sånn som planlagt. Fordi at det var ingen folk i byen når vi skulle filme den bottle flip challenge med folk på gata. Men allikevel, jeg håper det ble en underholdende video. Og... uansett så kommer det mye på kanalen min fremover. Men ja, det var egentlig alt jeg hadde for i dag. Og legg gjerne en kommentar til hva du synes jeg... Kan du slutte å snorke? Sånn. Legg gjerne en kommentar til hva du synes jeg burde gjøre bedre på mine videoer, eller hva du synes jeg burde spille, eller... Jeg tenkte kanskje jeg skulle legge ut en video med GTA. If that sounds fun. Gi gjerne videoen en thumbs up hvis du likte den, og hvis du ikke likte den, så kan du gjerne en thumbs up for dem. Subscribe gjerne til kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste video. Ha det!